Jeg trodde ikke dere skulle slå! Oi, hva faen? Den som treffer en bil får et poeng. Okay. Politiet liker ikke så godt at du tar en kniv for rett foran trynet. Hey guys, my name is Black Simpson. What the fuck is going on? Idioter. Au. Go, go! Go! Verdens beste parkering ever. Oh, her kommer han! Thanks. I know. Oh shit. Hold up! No, it's so close. Oh shit. It smells warm. It smells warm. Okay, turn back. Pain. Nobody can stop the fuck train. No one can stop the fuck train. Right. Oh shit! Oh, your ass get wet. Your ass get wet. Oh shit! Fortak er et bra hopp. Ja! Ikke så bra. Ikke så bra. Oh my god, you bro! I made it! You're so... Yeah! Lander it! Oh! Another bean! What? Oh! Jeg hopper ikke! Det kan vi momentan... Åh! Kan du tute på her? Hent motorsykken din. Ja, jeg prøver å finne ut hvor den ligger. Du ser på kartet. Hva? Sitter den her? Bra. Få om du ser noe rosa. Hvor i helvete er han? Jeg tror hun er på taket. Nei, men han lander jo på bakken her. Hva ser han det her? Faen. Kan du se han glitcher inn i bygningen? Nei, ikke se han ikke opp i terrassen. Kan vi få han ikke opp på her? Kan jeg hoppe opp på denne passingen? Dette klarer jeg. Jeg jobber med sånn her. Skal vi se? Hør. Du, kan du parkere mot deg igjen, sånn at du klart hopper den? Hvorfor går det ikke an å hoppe opp på denne lille tingen her? Den er knapt en halv meter! Hva med denne her, da? Nå. Sjekker vi neste? Jeg tror ikke han er der. Nei. Nei, vi er ikke der, vel? Er det noe tak her, egentlig? Du er faen ikke noen steg her. Vent litt da. Okay, i helvete! Å faen, rett for politistasjonen, eller? Hvor faen er... Er det her det er fast? Hva sa du? Seriously, I have no bullets. Ja, det er normalt. Jeg bare... NEI! Jeg får ikke kjøpt klær nå! Fuck you, fat boy! Suicide bombing! Virkelig! She's Christian! Vent litt da. Vi må lage sin egen serie. Du dreper henne dame, og så sprenger jeg alle. You got killed by a torch! Politiet er smittet! Au! Du var en bank, hæ? Hva?
Oh, Todd! Joe, is it too late now to say I'm too close? As long as we stay together, we will survive. Husker du at du ser det her? Husker du at du ser det her? Nei, jeg husker ikke alle dette! Erik, se nå! Gjør det, den lyder! En gang til, vi klarte det ikke! Nei, faen! Åh, jeg vil være med! Don't forget me, bro! Close! Dun-dun-dun-dun-dun-dun. Watch out, watch out! Oh, crap! Nei! Save this! Vi kjenner for kjermen! Yes! Oh, crap! Oh, jeg kommer. Se, bare se opp på broen. Here I come! Ja, det er en stein her, og så flyr vi en salto. What the fuck? Hender vi himmelen? Dette. Ah, ok, jeg skjønner det nå. Fuck you! Ser du oppe, ser du den stjernen der? Ja. Ser du den right there? Ja, jeg vet nøyaktig hvilken du mener. Ja. Den er fin. Ok. Idiot. Ok. Veldig viktig. Yeah, boy. Kom an, vi tar han. Vi tar han! Teamwork! What the fuck? Voltax! Pina Voltax! Truck fuck! Truck fuck! What are you doing, man? Keep driving, bitch! Ok, etter første. Første vogn. Run! Come on! Oh, crap! I lost the front! Oh, shit! Ja, jeg vil være med på det der. Det er så gøy. This is my math lab. Oh, i helvete! Nei, jeg er bare sånn, bare nu. Helvete. Oh, shit!